For noen uker siden lanserte vi en nordisk strategi. Og spydspissen I den, det en felles kraftfull enhet der vi samler salg, marked og customer success, og som skal ledes av en ny sentral rolle I toppledelsen hos oss, en nordisk chief revenue officer. La meg gi deg noen stikkord. Flat og nordisk struktur. Ledelse med hode og med hjerte. Vanvittig mye moro. Store muligheter for påvirkning og store ambisjoner. Tusenvis av kunder. Og ikke minst et fundament I people, planet og profit. Nå ser vi etter dirigenten som får alt dette til å skje. På tvers av våre forretningsområder og ikke minst på tvers av hele kundereisen. Helt ærlig. Synes ikke du også at dette høres superspennende ut? Ta kontakt da vel!